Hei, jeg heter Gullbrand Romsås, her fra Sørum BU, og jeg skal gå gjennom litt på mopedtevlinga for dere. Den består av 8-12 øvelser, inklusiv førstehjelp og teoridel. Arrangøren kan velge mellom totalt 16 øvelser. Utøveren skal bruke hjelm og handsker under øvelsen, og skal bringe med seg dømmeskjemaer selv rundt under tevlinga. Moped, det er en individuell tevling som tevler Norgesmesterskap i. Og den inngår også som en av tre øvelser med verneløp og trafikk i Gjensidige-cupen. Du får poengtrekk hvis du gjør feil under øvelsene, at du ikke møter opp på enkelte øvelser, eller andre feil type behandling av kjøretøy og så videre, da. Nå skal jeg demonstrere de ulike øvelsene for dere. Øvelse 1 er en teoripost hvor arrangøren velger ut 10 spørsmål fra veien til førerkortet, moped, som skal svares på i løpet av 10 minutter. Øvelse 2, som er et annet alternativ til teoriøvelse, som arrangøren kan velge mellom, det er gjenkjennelse av trafikkskilt. Og da velger arrangøren ut 10 forskjellige skilt som skal gjenkjennes da i løpet av 5 minutter. Øvelse 3, det er førstehjelpsøvelse. Der kan arrangøren velge mellom å ha en teoridel bestående av 10 spørsmål som skal besvares, eller det kan være en praktisk oppgave der du for eksempel kommer til et ulykkessted og skal forklare hvordan du håndterer situasjonen, for eksempel. Puster du? Er du bevisst? Post 4, det er en vedlikeholdspost. Tevleren skal svare på spørsmål knyttet til vedlikehold på mopeden. Da skal instruksjonsboka være tilgjengelig, og spørsmålene fra arrangøren skal være uten rom for tolkning, da. Eksempel kan være å vise påfylling for kjølevæske på radiatoren, hvis det er vannkjøling. Eller det kan være å demonstrere stramming av kjede på andre siden her. Eller andre typer vedlikeholdsposter. Da er vi på øvelse 5, som er vippeplanken. Her er det egentlig bare å komme seg over så fort du klarer, men du får kraftig trekk hvis du hopper, så hjulet ikke er i kontakt med plankene hele tiden. Det er også trekk hvis du kjører av planken, eller at du må sette en fot i bakken. Da har vi kommet til øvelse 6, som er U-vending. Her skal da mopedføreren kjøre og snu innenfor en oppmerket U, uten da å kjøre på oppmerket område eller strek, da, markering. Det medfører tillegg i tid. Det samme er sledding eller det å sette en fot i bakken. Da er vi på øvelse 7, som er slalomkjøring mellom kjegler. Der er det om å gjøre å komme seg fortest mulig gjennom løypa. Det gis tilleggstid hvis du kjører over kjeglene eller at du må sette en fot i bakken. Da er vi på post 8, som heter halvsirkel. Her er det tegnet 5-8 punkter i en halvsirkel som du skal klare å treffe med bakhjulet på mopeden. Du får tilleggstid for å bomme med bakhjulet per punkt, eller at du må sette foten i bakken. Da er vi på øvelse 9, som er 8-tallskjøring. Her også gjelder det å få øvelsen unna på kortest mulig tid, men samtidig kjøre akseptabelt. Og så er det tilleggstid hvis du kommer utenfor det oppmerket området, eller at du er borte i kjeglene, eller må sette foten i bakken. Nå er vi på øvelse 10, som er planken. Planken, den skal være 10 meter lang. Startstreken, den er 10 meter før planken, og målstreken 5 meter etter. På planken så skal du være med hjula på planken i minimum 10 sekunder. Kjører du over fortere, så får du tilleggstid. Men bruker du lengre tid, så teller det positivt ved at du får fratrekk på tida di. Får du et hjul eller en fot i bakken, så straffes det med tilleggstid.
Men hvis du velger å lene deg på en fot og stå stille for å holde tida, så medfører det disking. Da er vi på øvelse 11, som heter balansering. Her skal du kjøre inn i et felt på 5 ganger 10 meter. Bruke så lang tid igjennom som mulig. Så er det tilleggstid for å komme utenfor eller å sette ned foten. Så det er lov å kjøre sikksakk og så mye du klarer innenfor det feltet. Da er vi på post 12, breddebestemmelse. Her skal tevleren stå 10 meter unna og dirigere etter hvor brei han antar at mopeden er. Og da er det om å gjøre å treffe så nære som mulig med det breieste punktet på mopeden, som er styret. Da. Og hvis du har bedømt så det er for liten klaring, så får du tilleggstid. Og hvis det er for stor klaring, over 5 cm margin, så får du også tidspoeng. Da er vi på post 13, som heter nødstopp. Her skal føreren av mopeden komme i en bestemt hastighet, bestemt av arrangøren. For eksempel 30 km i timen. Og så er det om å gjøre å stoppe så fort som mulig etter å ha passert et punkt. Da har vi kommet til post 14, som er tønna. Her skal mopedisten